Landskamp på Arna Idrettspark. Ja. 4 Arna-Bjørnar-jenter på hjemmebane. Ja, det blir bra. Det blir spennende. Ja. Og Sverige, det er noe litt sånn spesiell motstander det også. Ja. Altid kjekt å slå svenske der. Ja, det er veldig kjekt. Ja. Nå blåser det litt her da, men det er meldt sol og fint vær. Satser på publikum og en spennende kamp. Ja, jeg håper det kommer litt folk. Det er jo kanskje ikke det mest ideelle tidspunktet, men jeg håper det kommer litt. Satser på det. Ja. Lykke til i morgen. Takk.